Hei, og velkommen til Sannhetsministeriet med meg, Dag Sørås. I dagens sending så skal vi blant annet snakke om Miljøpartiets holocaust, kollektivt underslag av døden og gjeninnføring av henging. Men først, for første gang siden krigen så vil norsk politi være bevæpnet på 17. mai, og landets fire største byer bekrefter at politiet vil bære våpen også for å trygge barnetogene i morgen. For personer som meg, som allerede har en aversjon mot store folkemengder, påtvunget godt humør og monarkiet som institusjon, så er jo skarpladde våpen bare siste ingrediens til en fullblods angstcocktail. Og jeg er ikke helt alene i min skepsis heller. Trondheim sin ordfører Rita Ottervik fra Arbeiderpartiet sier at hun synes det er svært krevende at politiet for første gang i fredstid skal bære våpen på nasjonaldagen. Victoria Evensen, også fra Arbeiderpartiet, hun er lederen for 17. mai-komiteen i Oslo, og hun sier at denne dagen skal ikke preges av våpen. Det er likevel tydelig at problemstillingen deles ved partilinje. Så høyrepolitiker og ordfører i Bergen, Trude Drevland, hun sier at det ikke er sånn at politiet skal vifte med våpen 17. mai. Å nei, akkurat det vil vel selv justisministeren være kritisk til. Kristiansands ordfører Arvid Grundetjøen, også han fra Høyre, han sier til VG at han ikke tror bevæpningen vil være et forstyrrende element. Han påpeker også at selv om noen barn nok vil synes det skremmende med våpen, så synes andre at det er spennende. Og det er klart, hvordan barn vil ikke synes det er spennende å høre at de er et potensielt terrormål? Justisdepartementet sier selv at de har liten forståelse for reaksjonene som bevæpninger rundt 17. mai vekker. Og jeg er faktisk enig med Justisdepartementet i at det ville være rart om det skulle gjøres unntak for bevæpninger på akkurat 17. mai. Det jeg har et problem med er faktum at vi fortsatt har et bevæpnet politi i Norge når en enstemmig justiskomitee og et flertall av folket er mot. Problemet med bevæpnet politi kan altså løses rent demokratisk. I motsetning til problemet med monarkiet, hvor jeg bare motvillig må innse at jeg er i mindretall. Her vil ikke demokrati hjelpe i det hele tatt. Men her støtter jeg professor og republikaner Trond Nordby, som heller flagger 16. mai, fordi det faktisk er dagen grunnloven ble vedtatt. Det er 16. mai vi burde feire, og akkurat det er det vist bare russen som har fått med seg. Jeg synes for øvrig vi har mye å lære av svenskene når det kommer til akkurat det her. De lar nemlig sin nasjonaldag forbigå mer eller mindre i stillhet, og så tar de heller en flerdagers sommerfest i forbindelse med sankthansaften. Perfekt! Og under en sånn feiring ser bevæpning sosialt uakseptabelt. Da er tida nok en gang kommet for å søke litt perspektiv fra utsida, og vi skal nok en gang slå på til journalistkompis Mimir Kristiansson. Hei sånn! Mimir! Ja? Du, vi setter jo som vanlig pris på ditt alternative perspektiv, på våres alternative perspektiv, så har du noe du har lyst til å prate om? Nei, jeg har vært på Miljøpartiet Grønne sitt landsmøte i helga. Det var skjedd det mye løye. Ja, jeg leste det du skrev i aviser. Det hørtes ut som en tidvis alternativ affære det også. Det var ganske mye, ja, det var ganske alternativ greier. Men du kødda når du sa at de bedrev yoga? Neida, de hadde yoga i plenum, i pausen i møtene. Wow. Og så sitter de ikke sånn på rekke for at liksom samtalene skal gå sånn horisontalt og ikke bare vertikalt. Så de sitter i noen slags sånn grupper. Ok, er det noe undertrykkende som er horisontale samtaler? Ja, altså vertikale samtaler, altså alle må ikke se samme vei, da er det undertrykkende. Horisontale, det blir jo helt, det er jo stalinistisk. og så var de ute og plukte søppel på en strand, det var jævlig løye, i dressko og dress, hele gjengen, de hadde aldri sett den, aldri vært på en strand før mange av de miljøvernerne der. Men det er jo, det høres jo ut som et mer fornuftig pausetiltak enn kanapéer, og jeg vet ikke hva som er vanlig på de andre partiene. Nei, i Høyre så er det bare sånn hilsende kongen, og i FAP så er jo alle fulle i pausen, så det er jo kanskje bedre det, altså. Ja, for de har en helhetlig politikk, det var det de bestandig ble anklaget for, at de egentlig var en sånn et parti, miljøets kystparti eller et eller annet sånt der. De har en mer eller mindre helhetlig politikk, altså. Det er tydelig at du ser, du merker litt på hva slags folk som har lagt den politikken. De har for eksempel uforholdsvis mye kulturpolitikk, ja. Sammenlignet med hvor mye arbeidslivspolitikk de har. Men de er for å opprettholde og øke støtten til smale forlag, så det gleder jo meg som gir ut bøker som ingen leser.
Ja, ja, det skjønner jeg godt. Men det virker jo som om de gangene jeg har sett noen oppslag om den, så er det mye sånn, de har mye, hva man skal kalle det, uvitenskapelige sånne snåsa folk i det der partiet. Jeg mener, til å være så bevisst på si vitenskapen rundt global oppvarming, så er de vist mer sånn spørrende når det kommer til andre fastslåtte sannheter. Ja, og det er noe sånn healing-element der ennå. En ting var jo denne yogaen i pausen, men også i programmet de, så er det mye sånn støtte til alternativ medisin og sånn. Jeg tror de driver og prøver å renske litt ut i folk og her. Jeg tror de har blitt kvitt de verste sånn chemtrails-typene sine. Ja. Men, for de hadde jo de også. Men det er fortsatt noe igjen der, og det er et paradoks som du sier, at de er ekstremt opptatt av vitenskapen når det kommer til klima. Ja. Når det kommer til medisin, da er det mer sånn på følelsen. Ja. Da er det mer sånn FRP-holdning til vitenskapen, plutselig. Kan vi ikke berge miljøet og fortsatt bruke vaksine? Det må det være overkommelig standpunkt. Ikke med de grønne i hvert fall. Nei. Du, jeg tror det er alternativ medisingreier. De har bare innsett at menneskeheten er det største problemet med menneskeskap global oppvarming, og de prøver å gjøre noe med det. Ja, det der er min bekymring også, at de folk er ikke så glad i mennesker. Nettopp. At når det kommer til stykket, så er det, hvis du får de folk her fulle, så kommer de til å begynne å mene sånn, det burde bodd mye færre på jorden og sånn. Aha. Så jeg er litt skeptisk til akkurat den delen av det der, altså. Men vi får håpe at de er glade i folk. Da. Det er en subtil holocaust i deres program. Ja, subtil miljøholocaust. Okay. Hvis de får rent flertall, så blir det en subtil miljøholocaust. Okay. Nei, men du, takk for bidraget nok en gang, Mimir. Det alltid hyggelig å høre hva du har å komme. Jep, takk for at du var med. Vi prates. Det snakkes. Hei. E-mail er selvfølgelig en viktig del av livet mitt, og man skulle kanskje tro at jeg hadde grunnleggende kontroll på et så viktig aspekt ved min egen karriere. Men nei, det visste seg forrige uke at e-mailadressen som står på min egen nettside ikke har videresendt ting til mailtjenesten som jeg bruker, og når jeg logget meg inn på selve serveren så fant jeg dermed over et år med gamle e-mailer. Vi snakket jobbforespørsler, det var noen invitasjoner til noen dokumentarfilmfestivaler, og mailer fra lytterne. Så til dere som har skrevet til meg uten å få respons, jeg skulle gjerne sagt at dere ikke fikk svar, fordi jeg på daglig basis er så nedlasset med lytterrespons at jeg må være ytterst selektiv når det kommer til hvordan mailer jeg en gang kan ta meg brye med å lese. Men nei, det bare jeg som totalt teknologisk inkompetent. Og nå skal det sies at jeg har slitt med litt dårlig selvbilde i år. Jeg synes det lite respons og lite forespørsler. Og nå ser jeg at responsen og forespørslene har vært der, men nå er det for sent. Allikevel så får det her meg til å føle meg bedre av en eller annen grunn. Det er en form for trøst i tanken på at jeg kunne gjort masse interessant, om jeg bare ikke var en idiot. Man må ta dryppene med selvtillit der man finner dem. Da har vi fått besøk av Per Fugli. God dag. God dag. Du, en introduksjon vel nærmest overflødig, men for å ta det formelle først. Du er lege, professor i sosialmedisin ved Universitetet i Oslo, men for mange først og fremst en markant samfunnsdebattant. Og et spørsmål som jeg liker å stille folk som kombinerer profesjonell karriere med det og også være en offentlig intellektuell, er om det å være en del av samfunnsdebatten var et bevisst valg som du tok, eller ble det bare sånn? Nei, herregud, nei, bevisst, veldig bevisst valg. Og ja. Hvorfor? Jo, fordi, ikke sant, altså mitt fag er jo sosialmedisin, og da er det samfunnet som er pasienten. Det er ikke Dag, eller Per, eller enkeltmennesker, men det er rett og slett. Sosialmedisin handler om hvordan skal vi skape et helsefremmende samfunn? Hvilke krefter i samfunnet ved politikken er det som truer helsa til grupper, rasisme, fattigdom, arbeidsløshet og så videre. Og da, ikke sant, for en sosialmedisiner så blir jo på en måte samfunnet operasjonsstuen, om du vil. Mm. Bøker, radioprogrammer, TV, det blir resepten. Ja, du har jo de siste årene via din egen veldokumenterte kamp mot kreft blir det en slags talsmann for det å ha et litt mer reflektert forhold til både, eller forhold til døden. Nå har du hatt tid til å reflektere på det. Føler du at denne åpenheten har hjulpet andre? Som kanskje er en lignende situasjon? Ja, altså det er noe av det som har gitt meg mye mening og en slags stolthet, tror jeg, de siste årene, nettopp det at, altså ikke sant, jeg skrev denne boken, Døden skal vi danse, som kom i 2010.
Og formålet med den var jo først og fremst å hjelpe meg selv, men kanskje også andre til å inngå et mer ærlig samliv med at vi skal dø. Og jeg får jo enda, altså det gir meg en sånn god følelse av å ha skrevet en slags resept. For jeg får enda av og til kommer det sånn gammeldagse postkort med litt skjelven håndskrift. Andre ganger en e-post som forteller at den boka er det heldigvis da noen som rett og slett bruker som et hjelpemiddel for å åpne mer opp. Både inni seg, men også i forhold til de nærmeste om at nå kommer døden, kommer siste akt av livet, den skal vi ikke fortrenge hjemme bort i hemmelighet og taushet, men skal vi prøve å gjøre den så lite jævlig som mulig. Mm. Ja, du har jo snakket om at vi har et kollektivt underslag av døden. Synes du vi har et usunt forhold til det faktum at livet er midlertidig? Ja, altså det er fint at du spør, for det er egentlig et litt... Det er et litt blandet svar. På en måte så tror jeg vi, altså hverdags, så kan vi ikke gå rundt og minne og skjøle hverandre på at du skal dø. Mm. Nei, så på en måte så er det en gave vi har fått, dette å holde døden unna. Men jeg tror vi gjør noe dumt hvis vi gjør det sånn helt tvangsnevrotisk og systematisk. Jeg tror av og til så har mennesket godt av å gå inn i et fredsrom, ikke ofte. Kanskje en gang eller to i året, selv om du er frisk og i form og på plussiden i livet. Men gå inn i et fredsrom, en gang eller to i året, og sett deg ned. Minn deg selv på at du skal dø. Fordi det tror jeg rett og slett, ikke for å bli trist, men rett og slett tror jeg det kan hjelpe deg til å leve bedre mens du har livet. Mm. Kan få deg til å spørre, ja vel, husk du skal dø. Ja, men hvorfor står jeg da spinner i denne konflikten? Hvorfor sløser jeg meg bort på disse bagatellene? Så jeg tror det der memento mori, husk du skal dø, det kan hjelpe mennesket til å leve mer vesentlig. Mm. Ja, men på samme måte som jeg tror vi begge etterlyser større refleksjon rundt døden, så er det også verdt å på den andre siden tenke over hvor usannsynlig heldig man er som en gang får lov til å eksistere. Det er kanskje verdt noen tanker det også. Ja, og ikke minst da, det er også noe av det, at den har sagt, herregud, hadde vært deilig å være uten kreft som kommer og går nå i 5-6 år, men altså en gevinst på en måte, en fin ting, når du blir alvorlig syk og kanskje innimellom tror du nærmer deg døden, det er at det er det veldig naturlig å lage en slags siste selvangivelse. En slags livsregnskap. Du ser tilbake, pluss og minus. Og det jeg har vært nysgjerrig på, og det har vært en fin øvelse egentlig der, å spørre meg selv, alright, hva er det som har gitt meg et godt nok liv? 66 år som frisk, 6 år som syk. Hva har liksom vært? Du sier, ja, skal vi ikke av og til klappe i hendene og være jævla glade for at vi er her, vi er i livet. Jo, takk, nam, nam, og hva er det som gjør livet brukbart? Mm. Og da, min resept da, som slett ikke trenger å gjelde alle, men den kan være til ettertanke da. Fordi på min resept så er det rett og slett, det er 5 grunnstoffer som gjør at jeg sier hipp hurra som deg for livet. Nummer 1 heter verdighet. Nummer 2 heter handlingsrom i eget liv. Rimelig eiendomsrett til meg selv. Høvedsmann i eget liv, vil de sagt på røst. Nummer 3 heter tilhørighet. Du har noen å bry deg om, og andre veien. Nummer 4 heter mening. Altså, god grunn til å stå opp om morgenen. God grunn til å være her. Og nummer 5, ikke minst viktig, den heter likvekt. Det er de 5 store for meg. Når du sier likevekt, hva mener du? Likvektdag.
med det mener jeg, altså gå til alle de urgamle reseptene på kloden. Gå til buddhaskriftene, gå til de greske filosofene 2500 år siden. Gå til Koranen, klok bok. Gå til Bibelen, klok bok. Og så gå til alle disse gamle, gamle visdomsskriftene som prøver å veilede oss dette millisekundet vi er på jordkloden. Det er ett ord, Dag Søre, som ruller som et ekko gjennom alle disse tekstene, og det er ordet balanse, harmoni, likevekt. Mm. Altså det de sier til oss, døve som vi er, og lider av ADHD hele gjengen, det de sier til oss, det er ikke legg målene for CV eller samliv eller helse eller livsstil så langt bort at du aldri når dem. Ble løpende på melkesyre. For stive og sure liv, i stedet for, sier disse gamle visdomsskriftene, vær glad i nok, godt nok. Vær glad i deg selv og hverandre som medfødt feilvare. Mm. Likvekt. Du, rent avslutningsvis, din diagnose på Norge anno 2015, du virker fortsatt optimistisk. I aller høyeste grad. Mm. Og ganske særlig med henblikk på, fordi det synes jeg, senest i går, så var jeg på nært hold av ganske mange unge folk. Dels satt jeg på Blindern oppe på Fredrikkeplassen på universitetet på en rød benk som Røde Kors har satt ut. Det er et prosjekt de holder på med for å skape møteplasser. 400 røde benker over hele landet. Så skulle de lave en sånn promofilm. Så jeg satt der på en rød benk og tok liksom folk til fange. Folk som gikk forbi. Det var jævlig spennende. Satt på den benken og ropte til folk som gikk forbi og som jeg ikke kjente og sa, hei, har du lyst til å komme og sitte på denne benken med meg? Og så i 3-4 timer holdt vi på med det, og jeg kidnappet sikkert 20. Mm. For det meste studenter, jenter og gutter, innvandrerbakgrunn, etnisk norske. Herlig blanding. Og etterpå var jeg nede i Røde Korshus om ettermiddagen, og snakket med 3 ungdommer om hvordan det er å leve som ung i Norge nå. Press, stress, pause heter det prosjektet. Og altså, jeg kom, sånn som de misjonærene i Stavanger sa i gamle dager, når jeg kom hjem i går kveld og var på kjøkkenet og lagde middag med Charlotte, altså, jeg var i hadde hatt det som misjonærene pleide å kalle en oppbyggelig dag, var i løftet stemning i går kveld, alldeles uten vin eller whisky. Rett og slett fordi, som vi var litt inne på før, det er en flott gjeng som kommer nå, og det bare venter seg. Om 30, 40, 50 år dag, så skal du få se at det er denne gjengen som har arvet velferdsstaten og skjønner hvilket flakslodd de har fått i livet, det de nå kommer til å finne ny mening og tenning i, det er å være med på. Det kommer til å ta tid, men det går an, politikk er å ville, å bygge en global velferdsstat. Du, det, vi får avslutte på den hyggelige noten i hvert fall. Tusen takk for praten, Per Fugli. Like så. David Cameron har begynt å sette sammen sin nye regjering etter brakseieren i forrige ukes valg. Og som forventet så er det triste nyheter for de britene som måtte ha noen form for medmenneskelige tilbøyeligheter. Men hei, der er tydeligvis det et flertall av stemmeberettigere i Storbritannia vil ha, av en eller annen totalt ubegripelig og forståelig sinnssyk grunn. Så, tilbake til regjeringssammensetningen. Storbritannias nye kulturminister heter John Whittingdale, og han er et intellektuelt sjarmtroll som er sterk i sitt engasjement mot uting som er homofiles rettigheter, velferdsordninger og mediemangfold. På den andre siden så er han en sterk pådriver for revejakt og var en ivrig støttespiller til angrepet på Irak, så han er i det minste konsekvent i sin totale mangel på moral.
Som finansminister så kliner Mr. Cameron til med en dame som heter Priti Patel, en person som anses for å være på den ytre høyre siden av det konservative partiet, noe som igjen et kodeord for sociopat. Og det mennesket skal altså styre den britiske velferdsstaten de neste årene. Og med tanke på at Patel har fremmet muligheter for å igjen gjøre dødsstraff til en del av britisk lov, så lover det ikke godt for Storbritannias stadig økende del med fattige mennesker, da nettopp den uansvarlige mangelen på økonomisk teft som samfunnets underklasse utviser, vel akkurat den typen adferd som sociopatvingen av det konservative partiet føler at man kan henrette seg fri fra. Det kanskje derfor hun også går hardt inn for å fjerne helseadvarselen på sigarettpakka, da sammenhengen mellom lav inntekt og røykevaner går hånd i hånd. Vi må også nevne Cameron sin utnevnelse til ny justisminister, nemlig en herremann ved navn Michael Gove. Han vil styre de konservative mot deres mål om å omsider få fjernet den såkalte Human Rights Act i Storbritannia, en lov fra 1998 som gjør den europeiske menneskerettighetskonvensjonen til en del av britisk lov. Det er denne loven som blant annet skal sikre folk retten til å ikke bli torturert, retten til en rettferdig rettssak, retten til et privatliv, retten til ytringsfrihet, retten til utdanning, retten til å ikke bli utsatt for slaveri, kort fortalt retten til liv. Og disse rettighetene er rett og slett ikke i tråd med David Cameron sin visjon for Storbritannias fremtid. Og nå det sikkert mange av dere som tenker at jeg overdriver, og kanskje dere har et poeng, men det som uansett er hevet over enhver tvil, er at Storbritannias nye justisminister tidligere har gått ut offentlig og tatt til orde for at landet burde ta opp igjen tradisjon med å henrette folk med henging. Ingen skal anklage han for ikke være gammeldags i sin konservatisme. Chris Grayling, et annet tilskudd til Camerons nye regjering, han har sagt at folk er lei av at menneskerettigheter brukes som en unnskyldning for dårlig oppførsel. Og hvis det virkelig er folket sitt syn på menneskerettigheter, så burde ikke valgresultatet komme som en overraskelse. Men der har dere altså den. Det konservative partiet i Storbritannia har en flertallsregjering og kan gjøre som de vil. Og David Cameron har allerede sagt at denne regjeringen vil vise sin medmenneskelighet. Jeg ville personlig trodd at menneskerettigheter er en del av medmenneskelighet, men hvis vi ser bort fra underklassen, middelklassen og den øvre middelklassen, så skal nok alle få som fortjent. Dette var ikke et stortingsvalg, det var kollektiv sadomasochisme. Og av og til så sier underbevisstheten det best. Som da David Cameron under en pressekonferanse kalte valget en seier for hans karriere. Han rettet det fort til en seier for landet. Men vi får håpe at det britiske folk nøyt de sekundene med ærlighet. Det blir tross alt lenge til neste gang. Baby, I'm dying. Yeah, I'm sick as a dog. I'll be dead in 6 weeks. I'm dying. Der var vi da. Godeste doktor. Ja, ja. Du, jeg har egentlig et spørsmål til deg som går litt på, i forbindelse med at det nærmer seg 17. mai. Ja. Problemet med det er jo at jeg har selvdiagnostisert sosial angst. Ja. Og jeg lurer litt på hva... For nå har jeg prøvd å lese meg opp da, agorafobi, frykt for åpne plasser og situasjoner med mange mennesker til stede, det er jo to vitt forskjellige ting, ikke det? Jo, altså åpne plasser, det går litt på det at man mister litt oversikten over referansepunkter på hvor man eventuelt kan stikke på en måte. Ja. Så det går på mangel av kontroll, da. De meste angstproblemene går på mangel av kontroll. Men når det er masse folk, da er det jo alltid en plass å gjemme seg. Ja, du kan gjemme deg blant folk, men folkene representerer jo også mangel av kontroll, fordi at man må forholde seg til veldig, veldig mange samtidig. Ja, nettopp. Så man mister litt oversikten over hvor man eventuelt kan stikke seg bort, da. Ja, så, ok. Du får finne en kjempestor fyr og gjemme deg bak han, for eksempel. Ja, men jeg skjønner ikke helt det opplegget, for det er ikke som om jeg er redd folk heller. Jeg mener, jeg kan huske, jeg tror egentlig bare at problemet er 17. mai, for når det var, jeg har vært i demonstrasjoner hvor det har vært en masse folk, og der har jeg vært i topphumør. Jeg har ikke vært redd noen, og det er jo en potensielt mye mer truende situasjon enn 17. mai. Ja, men da har du jo på en måte en bevegelse som er motivert av det samme, og er på en måte ensrettet mot en sak. Ja. Og da vil du på en måte annulere utsiktene til angst ved at du har lyst til å være der, faktisk. Mens 17. mai er jo bare en slags sånn mølje av
folk som tilfeldigvis pynta og som har masse forskjellige agendaer for, for hva de driver med. Ja, det det totalt motsatt av en demonstrasjon med mål og mening. Ja, det litt rart den dagen her, at det den ene dagen i året hvor alle drittings, og den eneste dagen hvor alle har lov å gå med kniv. Hvor alle har lov å gå med kniv? Ja, det jo kniv i den der bunaden. Nei, det sprøtt at det ikke mer... Det kunne du vel holdt for deg selv. Nå har jeg null kontroll på bunada. Nå skal jeg gå og tenke på det. Purken er bevepnet, og folk har kniv. Ok, ja. Det veldig betryggende. Mm. Det jo... Og i tillegg er de full, som du sier. Så det her jo oppskrift på, på ting ja, som kan gå galt. Det jo en oppskrift på Ragnarokk. Potensielt Ragnarokk. Det er ekstra... Så lykke til da, ta med barnet ditt ut i den suppa der. Ja, nei, men det god. Takk for hjelpen noen gang, Jonas. Vi snakkes. Ja, vi snakkes. Ja, det var det vi fikk tid til denne uka. Som vanlig vil jeg takke for rangering og abonnement på iTunes. Det hjelper oss på en eller annen måte som jeg ikke helt forstår. Husk å sjekke ut det uavkortet bonusintervjuet med Per Fugeli. Og takk for alle tilbakemeldinger via Facebook og Twitter. Hvem hadde trodd at forrige ukes prat om evolusjon skulle være det mest kontroversielle tema vi har tatt opp? Fakta kontroversielt her i Sandnes ministeriet. Og i mellomtida, gjør litt yoga i pausen. Men ta på deg bunaden, ta med deg den norske flagg, ta med familien og hils på de kongelige på 17. mai. For så fremst dere ikke gjør verden til perfekt sted, så vil jeg bare gratulere med nasjonaldagen.